Brød godt, brød. Godt. Brød. Godt. Et egg og ost. Egg. Egg. Ost. Jeg har egget. Egget. Brød. Egget. Brød. Egget. Egget. God. Salat. Far. Hvor? Jeg har egget. Jeg har med. Snill. Her. Salat. Med. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Jeg har et egg og jeg. Et egg. Og ost.